Hallo, folkens. Det har skjedd sånn at jeg hadde en lengre periode der jeg var inaktiv på YouTube. Ikke la ut filmer. Men jeg var jo ikke inaktiv som fisker, av den grunnen. Og jeg hadde faktisk med meg kamera på en del turer likevel. Så i denne filmen så skal du få se noen av de fangstene som du aldri fikk se fra den tiden jeg ikke var aktiv på YouTube. Det blir litt av alt. Det blir sjørøtt, det blir laks, det blir isfiske, det blir, ja, ørret, det blir torsk, det blir kveite, det blir hai. Så det kan kanskje bli en litt rotet film, vi får se. Men det er i hvert fall de fangstene du ikke fikk se. Så, please, nytt filmen. Ja, da har vi kommet frem. Nydelig vær. Og Marius har mokka seg. Hvor langt ned er det til isen? Altså, det med snø. Halvmeter, kanskje. Halvmeter med snø. Ja. Og bånd er 2,5-3 meter lang. Ja, bånd er der. Det er ikke enda. Så løper han opp til det. Der så ser vi tuppen av, eller? Ja! Og her er jævlig mye overvann og sørpe og slørs. Det er galskap. Nei, det er jo ikke sikkert vi kommer igjennom. Vi får se. Vi skal gjøre et jævlig ærlig forsøk hvert fall. Det skal vi gjøre. Og så skal vi spise og drikke kaffe og sjokolade og kose oss uansett faen. Sånn er det. Nei, men Marius, det var ikke lange tida det der. Skal vi se her nå, da. Ja, det er jo bra med røkking i. Lar du han gå? Litt, for nå er vi akkurat på holdet. Ja. Han er ikke 3 kilo, da. Nei, det er han ikke, men han er litt sånn vilt. Hvis jeg har litt lyst til å få den opp. Ja, den er fin da. Oi, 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 oi. Seriøst, eller? Å, fy da. Å, se på den da. Den der synes jeg du har fortjent, faktisk. Se den ryggen. Ja, se den ryggen da. Den er faen ikke langt som en kilo, vet du. Dæven for en fin røye. Altså, det er jo en julegris. Ja, det der er en julegris. Fy da. Artig, nei, du må drikke kaffe en kjenne. Ikke kjønnsmoden heller, tror jeg. Er det fin? Ja, det er da vi tør til å kjøre i. Nei, Nina! Gratulerer! Yes! Så artig han var også jævlig slag. Du, hold den jo opp og se. Oi, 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 fri fin røye. Ja. Da, men hva fin den var. Den kom på engen. Da har jeg 3 også. På en skala fra 1 til 10, hvor fornøyd er du? Jettenøgt. Jettenøgt? Se på den her, plutselig jo Nina bare drar opp en 06 røye. Ja, du var jo skeptisk for ikke nok fiskeklippa, det har vi nå. Ferdig med deg. Jeg er sløring. Sluring, da må jeg få lov å dregge ut litt, for han er ikke helt utslitt enda. Vi tar han. Mathias, bare la være. Også på den, ja. Du, det der er ikke noe dildal og rett. Den er fin. Den var svak. Synes jeg. Svak? Jeg synes han var svag. Du må si fra hvis du trenger hjelp, Mathias. Nei. Og hvis du trenger en stor, sterk muskler, og den kan hjelpe litt. Neida. Ok, nå kan du prøve å dreie. Nå er det rolig igjen. Jeg er ikke sikker på at du ikke vil ha håndskam, Mathias. På en av han, ja. Ikke der vi rammer. Nei, men det er stopp. Stopp, plansen.
Å, se her, nå er han vill igjen. Matti. Det er artig, ikke? Det er spennende å se. Kanskje det er til de samme? Ja, kanskje. Men du ikke gjør slakt. Og der kommer han. Oh, it's a nice one. Oi, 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 se på den! Ja, det er fisk på. Den er litt seis på. Ja, det er bra i det der. Ja, det er spørs. Jo da. Ja, vi får se noe. Kjenner jeg så om vi får gå først? Ja, ja, ja. Tror du ikke det? Jeg synes det så veldig kveitet ut i starten her. Ja, den gjorde den først. Ja, det blir rolig nå. Ja, det blir helt. Det er en torsk, ja. Bra. Det der var en fin torsk. Ja, det var det. Det var en fin torsk. Tenk ikke hva det kjennes ut da. Ja, der trodde jeg det var. Ja, men du må huske å stramme sluringen litt, jeg vet ikke. Nei, jeg har strammet. Å, ja. Det er jo kjempeflott. Ja, det er det. Men se på hodet hans. Den var kveitet opp han. Se her. Det kan faen han er. Det kan faktisk se ut som det var kveitet på han. Steiket, da. Ja. Så, ja, for det der, det er... Sånn går det da, da. Det er større enn det her. Ja, ja, nei, det der var kveitet opp han. Du ser det, han er jo nylig sår oppe hodet der oppe siden. Ja. Takk. Det var de store, Martin. Men det er en ganske stor torsk. Torsk på 2,5 kilo. Da har vi fisk på. Det er kama kveite. Å, herregud hvor tung den var. Ja, da er det kveite. Inn inn med kveite! Hæ? Ja, hvis den vil fære, så fære den. Prøv den å svømme. Ja. Nei, jeg får den ikke. Jeg får den ikke ut. Ja, det er kveite, det er kveite. Det er kveite. It's a Harley. Det var vel det jeg kjente. Ja, det er kveite. Se her. Ser du den? Nei, men den drar ikke ut. Jeg får den ikke inn. Nei, du får ikke inn, for det er ikke klar. Det her kan ta, det kan ta noen minutter, sånn at det. Det er ikke noe. Ja, det er kveit. Den dro ut. Den dro ut? Ja, den dro ut. Men jeg tror ikke det er så stor. Men jeg tror det er kveit. Jeg har den for deg. Ja. Se her. Den er kveit. Nina, nå er du på jobb. Nå er du på jobb. Ja, den har vært litt dødt her. Tok du ansvar, det er bra. Hørte jeg å se den når den kommer her nå. Det er ikke lenge unna at vi ser den der. Nå vet jeg noe stekker en gang til, altså. Hun bare kjenner så vild, så færer hun. Ja, jeg ser hun. Det er fin, jeg. Det er jo det. Jeg tror hun er fin. Hun er ikke stor, det er jo ikke. Dregg, dregg. Å jo, den er stor. Nei, hun er ikke stor, men hun er grei. Han var over mintemålet. Nå må du løfte opp stangen. Du kan jo ikke få dreggen mer. Ja, den er kriger. Jeg tror det var min som var det, men jeg skal se. Det var min som var det, jeg så det. Nei, det kan du ikke, men vi skal se på det. Men jeg tror det var det, slapp av. Hun er sånn texture kilo. De er jo de plassene vi tar. Filmer? Ja, jeg filmer. Sånn, du kan jo ikke dreie på den, nå må du løfte. Nei, den var fin, den var fin, men den var ikke godt over min som var. Ja. Den er helt i grensen, da. Kveita var akkurat over 80, så da er vi i gang. Boom, boom, boom! Hva sier den inn? Ja, jeg begynner høy og mørk. Ja, det er høy og mørk. Men jeg kjenner det, det er min som skal vite. Du kan jo tenke hvordan det blir. Å, herregud, hva deilig. Ja, du kan tenke hvordan det blir når det blir større. Ja. Fish on! Tror ikke den er så stor. Nei.
ikke helt sikker på om det er kveite engang. Rolig, om det var rolig. Kom her, stor torsk. Så da, for en stor fisk. Hva? Det er en ganske stor fisk. Jeg så bare noe som beveger der. Jeg så noe der nede. Jeg tror det er torsk. Eller? Ser du, det er noe stort og kvitt der nede. Det er greit det. Ja. Det er en stor jævla torsk. Det er en stor jævla stor torsk. Fett stor torsk. Ja, beist torsk. Jeg har vært fart med mer enn det. Det er en torsk på nesten 15 kilo. 15 kilo, 15 kilo torsken. Hva du vil ha for da? Høtten? Nei, det må jeg ta høtten. Fy faen, det må jo større enn kveita. Ja, ja. Men det ser du selv der. Så kjenner du at det der ikke er kveita. Det var tynn var den da, men den var jo stor. Det er fett hodet den hadde. Ja, jeg bare tar den her. Det var den. Da ble det ikke. Drit så ferdig hvis man tenkte det. Det var fett hodet. Ut. Sånn. Jeg bare smekker den oppi. Det var torsken. Se den, ja. Den har levd noen år her, den der saken. Ja, ja. Da får vi et stor torskfilet også. Det begynner med litt ulikt utstyr her. Jeg begynner med en frekk liten jigg. Kilo i pilken. Ja, cirka 500 sikkert. Får vi se hva det blir. Fisk på med en gang, Nina. Jeg er på en Søvik torsken. Det er en torsk. En torsk på torskesluken. Det er altså bestelt, ja. Det var altså bestelt. Ja, må du løfte stanga. Skal jeg løfte den? Ja, du må løfte stanga litt så vi får tak i den. Ja, det er en ny del. Ja, Nina. Matøken er. Ja, judeli. Ja, Jan. En fin torsk. Ja, en fin torsk. Ja, den er større enn forrige. Åh, sprek, hva? Ja, det var en fin torsk. Nei! Det var ikke dum! Nei. Skal vi bare fortsette økningen i størrelsen fra gang til gang? Par tre kilo. Kanskje mer? 3 kilo kanskje? Ja, ja. 2,5-3. Veldig fint også. Veldig fint også. Fisjan! Nei, det er jiggen. Nei. Det er på jiggen, ja. Ja. Det er en torsk, ja. Det er en torsk. Nei. Der, ja. Hva er det torsk? Du nærmer deg sammen i dag. Enda nærmer seg. Har du blogga de her, eller? De andre, ja. Ikke den der. Fisjan, fisjan! Ligger på seg en grunne og tar tare torsken. Det er det vi holder med. Det er veldig fin fisk. Rød og fin. I skinnet. Øys! Ja, den var rød søppel. Stille. Delikatesse. Skal vi se, nå har vi fått på noe litt kult her. Definitivt ikke det vi er ute etter, men... Det er fortsatt ikke så ofte at man får haj. Selv om at... Nå når jeg har fisket en del... Fisket litt djupt i sommer, så er det ikke første gang jeg har møtt på denne saken her. Og så kommer der, det er nemlig en svart tå. Utrolig stilig utseende på de.
det var en forhåpentligvis. Utrolig stilig utseende. Se den. Litt ut på tenneren. Jeg vet ikke om den er redd for, men han har en pigg oppe i ryggen du skal være forsiktig med. Men der, mine damer, her er en svart tå. Vi skal prøve å få den løs, ok, og få sluppet den ut igjen. Den har ikke svømmeblære, så den kan svømme ned igjen uten noe problem. Sånn. Ha det bra. Ja, ja. Halleisen. Nå er jeg og han Øri på vei til å fiske etter sjøret. Og det skal vi gjøre i en relativt knøttlite elv. Ja, vi har en plass der hvor de bruker stål i sjøret. Vi skal faktisk fiske med flue. Vi har en litt sånn egenutviklet metode der, som vi har fått litt øre på før. Så vi krysser fingrene for at det blir fangst i dag. Ok, da er vi klart å børja fiske. Vi fisker en om gangen her. Dere ser kanskje at jeg knøter på en liten tørrflue der fremme. Nå er det egentlig sånn at måten vi fisker på her, prater litt høyt, så vi hører på tross av strømmen, er at vi slipper den flua. Dere ser bekken ditt hjemme her. Vi slipper flua ut i strømmen, i snøret hele veien. Og så får vi den over på andre siden, og dreier den rolig inn igjen. Litt der dit, sånn. Oi! Fisk på! Fisk på! Rønn! Har du over den? Ja. Det er en fin fisk, det. Det er faktisk en bra fisk, det. Nei, den der er ikke gærne i det hele tatt. Hvorfor tok ikke jeg tatt? Vi tok steinstokk papir og hvem skulle få ta bunnen her. Valgte papir, Ørjan tok stein. Da ble det min fisk. Det blir artig å se om han er brun eller sjøret. Det står en del brunøret også her. Er det en brunøret? Jeg tror det er en brunøret. Ja, bra trøkk, ja. Men det er en brunøret, tror du det? Brukbar brunøret. I knøtt liten bag. Det er litt kult. Ja, det er. Han tok nær finne, så du det. Nå tror jeg han er ferdig. Eller ikke. Der skjøtte han. Ja, det er jo fin. 6 hekto, kanskje 5-6 hekto. Eller skulle han gå? Pæn øret. Nei, han er brun. Skal vi ikke ta han da? Eller? Har du lyst til å slippe han? Det er hva du vil. Nei, jeg tror jeg tar han. Ja. Pæn øret. Da er det Øri sin tur. Nice. Det er fin, ja. Ja, den var fin. Ok. Oh, ja. Snakker vi kilos, kanskje? Det hadde vært artig, det. Litt over hvilepuls. Det er hvilepuls hele tiden her. Ja. Det er liksom bortskjemt puls. Ja, se der, ja. Den er ikke ganske fin. Jo, den er litt fin, den er. Den er bra, den her. Det er godt i valg til det, i hvert fall. Ja. Det gjør det, da. Ja, den er ikke langt. Her skal vi se. Ja, ja, ja.
fisken. Ahoy! Yes. Ja, den var fin egentlig. Den var ikke så stor. Ja, men! Det er den største i dag, desidert. 8-9 hektar kanskje. Ja, det tror jeg han er. Ja da, moro. Fin fisk. Ja, da slipper vi løs den største fisken av våre sånn siden vi har skapet ut. 8-9 hektar. 8, det... Han er ikke kilo, er han det? Jeg tror ikke han er kilo, men jeg tror han er litt under. 8,50 melder han på. Ja, noe sånt. Ja, fin fisk. Snakkes. Vi tar det. Et par år til. Riktig. Hvis du står der, så har du. Og forsiktig, Mathias. Forsiktig. En lille fast stor! Å, den der er stor! Ja, den er stor. Akkurat det. Det er stor laks. Du tar den hit. Ja, jeg ser det. Du må bare få skru den litt. Fy faen, det kommer jo opp med. Ja, det er jo fristig flytende i øynene. Det her, det er hånden. Å, lillebø, kom igjen. Oppfør deg. Oppfør deg. Den der, ja. Der har du han, ja. Å, det er en fin fisk. Den er fin. Ja, en kilo. Han er kanskje det. Jeg trodde han var så liten. Ja, du synes på den så ganske liten ut i vannet det siste år den vi hadde. Artig da, med glassklart vann. Er du klar for hovinga da? Ja, jeg er klar, ja. Jeg tror jeg har sett den så fint. Du, kanskje du skal gå litt lenger mot opp etter, kanskje? Ja, jeg skal gjøre det. Her er det litt djupt da. Ja, han er sikkert ikke helt ferdig han der. Han gir seg ikke helt enda han der, altså. Slite seg ut, tenker jeg. Ja, ja. Det er bra. Jeg holder bare hoved her, så. Fatt en ois! Den var av. Og du, den der er stor. Den der er fin. Den der er stor. Den er ordentlig fin. Ja, den der tror jeg er nært et og et halvt. Han er 1,2. BOOM! Herregud, hvor artig! Nå må vi komme hit så vi får se. Ja, jeg sa 1,2, tror jeg.
Ja, vi vet da, 1,8. Åh, se hvor fin de er, vet du. 1,1. Det er litt samme som den forrige vi fikk. Ja, han er cirka 1. Han er cirka 1. Han er litt mer enn 1 den der. Ja, litt mer enn 1. Han er så tjukk. Ja, fin fisk. Ikke bort. Ikke for bort. Nei. Og han datt faen meg av i hoven. Og du klarte å hånden. Herregud. Det er lett. Det hekta seg, sjuken hekta seg i hoven akkurat når du tok han opp i da. Barnehoving, barneskirenhoving. Men der vil han trykke av. Han gjorde det. Han var ikke noen slags så langt, han har aldri klart å gå med denne. Nei. Nei, vet du ikke hva gutt her? Jeg går og hiver litt her. Gjør det. Ja, får håpe du får litt du også da, kanskje. Ja. Kjør det ut da. Åh, den er flott da. Ja, det er nydelig. Ja, det er en nytt prakteksemplar, så jævlig godt hold i det. Ja, fin. Fin av det. Fisk på. Bremsen sier det meste, det er fin fisk også. Det er en fin fisk også. Tok på i strømmen der. Jeg har ikke lyst til å gå på hoppset, så har jeg veldig kult med han. Veldig rolig brems. Så jeg kan gå lenger ut her. Stå der kanskje. Jeg så han hoppet i strømmen, tenkte jeg. Jeg går og tar et kast der. Hvis det er en som hoppet, så er han fin altså. Det er en fin fisk, ikke noe tvil. Det er en fin fisk. Uff. Se på her. Den bare tøm. Får jobbe den litt innover her. Ja, den her er fin. Det er noe å tenke på. Det blir spennende å få se den ordentlig. Nå skymte han. Åja, han er stor. Åja, han er veldig stor. Helvete. Spenning. Han er 2-3 kilo, synes jeg det ser ut som. Hvis det så sånn ut, jeg må innrømme det. Det kan være laks også. Han skal bare få herje som han vil. Her kan det ta 10-15 minutter i hvert fall. Jeg står her alene også. Han var helt sliten her. Jeg tar den inn. Spenn på om det er laks, altså. Kan det fort være det? Ikke se den godt nok til at jeg klarer å... Spenning, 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 spenning. Syk spenning. Han har veldig lyst til å stekke i hvert fall, det er helt sikkert. Nå er pulsen ganske greit oppe å jobbe. Denne her har jeg sinnssykt fucking lyst til å lande. Vi ser det ordentlig. Hva er det for noe der da? Nei, det er en sjøret, det er ikke det. Det er ikke så prikket ut. Det ser ut som mye prikket på han. Vet du, jeg tror faktisk han har sett godt. Jeg tror faktisk han har sett godt. Det ser sånn ut. Den ser ut som kroken er gått inn i munnen på han. Han har sett ikke inn i kjeften. Det er en sjøret. 2 kilo fikk, den var ikke så stor seg kanskje til den perioden, men den var jækla fin. Kjør 2 kilo, ok. Cirka. Nå må vi veie den først, da vi får den på land. Den er faen ikke ferdig, vet du. Helse ikke, den trykker helse faen. Daven, det er faen mye trykk i.
Ikke helt. Ja! Å fy faen, for en kubbe satan i helvete! Se den sjøretten da! Helvete faen, jo! Han er godt over to. Ja! Helvete! Ja! Se den jævelen! Å fy faen, for en vakker fisk! Å fy faen, for en vakker fisk! Da! Der har vi den. Veiste. 2,8 kilo sølv. Det er rett og slett en utrolig velskapt ørret. Og veldig artig fight. Den jobba på, altså. Det skal jeg si. Det var en ordentlig bra fight. En trøkka som F. 63 cm var den, K-faktor på 1,12. Så feit og fin. Er rett og slett sinnssykt gøy. Rett og slett sinnssykt gøy. Ja. Da har dere fått sett litt av de, hva jeg drev på, med den tiden jeg ikke var aktiv på YouTube. Jeg håper du synes det var høvelig interessant. Og at hvis du ikke har gjort det, så håper jeg jo veldig at du abonnerer på YouTube-kanalen min da. Og så ses vi om ikke så lenge. Ha det bra.